Hei, velkommen til min YouTube-kanal. Jeg heter Bjørn. Jeg skal gjøre noe som jeg egentlig aldri har gjort før, og det er å lage en YouTube-video. Ikke komfortabel med det, men jeg får ikke stå foran kamera. Ja, det er vinter. Jeg har ting som jeg driver med, eller prosjekter som jeg har tenkt å gjøre. Og det er KTM-en som jeg kjøpte meg. Jeg kjøpte meg en adventure-sykkel i fjor, slutten av fjor. Og er veldig fornøyd med det. Det er kjempegøy. Jeg kjøpte meg KTM 890 Adventure standardmodellen. Jeg kjøpte ikke R-modellen. Jeg kunne kanskje gjort det. I hvert fall, nå er det vinter, sesongen har ikke begynt ennå. Jeg har et par ting jeg skal gjøre. Jeg har kjøpt inn litt stæsj. Jeg har handlet fra Raid Garage en ny vindskjerm. Jeg synes den var litt fancy. Egentlig så er jeg litt lei den originalskjermen som er på S-modellen, fordi den går veldig bakover, og den ligger inntil GPS-en min, så den driver og skurrer. Og så synes jeg ikke den er så pen. Jeg synes den til Raid Garage er veldig pen. Litt fancy. Så den skal på. Jeg følger med nytt GPS-mount til den, som også skal på. Og forhåpentlig så gjør den her vil det gjøre at du får bedre plass bak til GPS. Alt mulig annet pikk bak du skal ha bak deg. Jeg skal bare ha GPS. Det her er ting jeg må få med. Det er monteringsutstyr. Du får, den her skal du gå opp i braketten på toppen av tårnet, holdt jeg på å si. Da har du en som du kan feste GPS-en i. Så du velger ikke en vei. Så vi finner ut av det. Da skal vi få med en som hvis det ikke så GPS, som er bare helt plain. Og du får med festene for å få på standard og GPS-en her. Herlig. Jeg har en Garmin GPS, så jeg valgte Garmin-pakka selvfølgelig. Og så er det et rubberband, eller en gummibånd, som skal gå rundt hele den her. Men jeg skal ikke ha på. Og så får vi stickers. Stickers er viktig. Må ha stickers. I tillegg så har jeg kjøpt denne. Det er frontlyktebeskyttelse. Jeg er litt spent på om den passer, for det tenkte jeg ikke på da jeg kjøpte den, fordi det er tight. Veldig tight. Så vi får se om det funker. Spennende. Bortsett fra det, så har jeg har kjøpt denne, som du også skal på. Og det med R-modellen igjen, vet du. Jeg har standardmodellen. Lav skjerm, høy skjerm, jeg vet ikke. Jeg synes den ser litt kul ut, derfor kjøpte jeg den. Om den er praktisk, vet jeg ikke. Sikkert hvis du kjører masse gjørme, men det gjør ikke jeg. Så det blir spennende. Så nå skal jeg prøve å få laget en grei video for så jeg monterer det. Så kan dere se, hvis dere skal gjøre det sammen. Det er ikke noe rakettforskning der, så det funker. Tro meg. Ja, for dere som ikke vet det, sånn her ser altså fronten på en Adventure S ut, en standardmodellen. Lav skjerm. Merkelig frontrute, holdt jeg på å si. Den er ikke så veldig, ikke for meg, i hvert fall er 1,83 høy. Ikke så veldig god på å dekke meg på vind. Kroppen er grei, men jeg sitter jo hele tiden med en evig turbulens i hodet. Så jeg satt på den her, også original KTM. Hjalp litt rann, ikke noe pent. Men vi får se. Så tenkte jeg at vi kunne ta og prøve å skru av og bytte vindskjermen. Det blir spennende. 10 tommeltotter, alt er lært på YouTube. Dette blir bra. Ja, da begynner vi enkelt med å bare skru av den her. Den sitter med en skrue. Så, borte. Vekk med det her. Det er forresten en veldig fiffig sak. Bestilte jeg på eBay. Kostet 89 kroner. Herlig. Slipper av verktøy. Vingene skal bort. Tårnet skal bort. Nå har jeg allerede juksa litt. Vi har juksa litt og tatt bort mutterne bak her. Så vi løsner. Oi, her var det skruer. Løsner braketten til GPS-en. Sitter med vanlig tork 40 på sidene. Som jeg også juksa litt med. Jeg har løsnet den. Vi kan få den helt ut.
Tro det. Ikke. Jo da, der går den. Så. Ja, faen. Da skal jo den raketten her bort. For den skal jo bli erstattet med den. Den skal jo oppi her. Det som er viktig nå, det er at på den her så sitter det noen sånne små klammer. Så vi skal ta av og sette på den. Det er for å få jegger når vi skal skru fast. Så jeg freser litt høl til ledningen. Setter vi den oppi der. Voilà. Ja, da er det på tide å få fjerne vingene. Da har vi en Torx 30. Sitter med en skrue her nede. Så ser den. En på hver side. En fester en side. Skru den opp. Den gikk jo selvfølgelig også ned. Der havnet den. Fint. Når det er gjort, tar det bare litt grep under her. Presser den opp. For den sitter med sånne haker. Så er den ren og pen. Så gjør vi det samme på andre side. Fantastisk. Som sagt, ikke noe rakettforskning. Sa jeg. Ja, der. Det er viktig å finne da, for skruen som går i bakken da. Sånn. Og da er vi jo stort sett klare for å montere fronten. Det er vi ikke. Vi skal ha den skal jo bort, for den skal vekk når vi fester frontlyktbeskyttelsen. Den sitter bare med en liten bolt under her. Bruk en flat skrutrekker. Vipp den ut. Helt perfekt. Borte. Her, disse følte med. Den skal settes på for å beskytte mot rubbing, så ikke det rister og lager merker. Så disse satte jeg på. Jeg satt på at jeg jukset litt der nå. Herlig, nå er det klart. Ja, jeg vet ikke hvor godt synlig det her er, men den plata oppe her, den sperrer jo for hele greia. Så jeg må lage litt høl, så jeg ikke får fram ledningen. Hvis dere har noe bedre forslag på hvordan jeg skal gjøre det, så bare si fra. Men jeg skal kjøre dremmel. Det synes jeg er gøy. Så lager den litt større. Det blir mer dypt nok. Jeg tenker jeg blir dritbra. Så da døtter vi ledningen ned i der. Her blir det stort nok fint høl. Setter vi den oppi her. Andre veien, så blir det fint høl. Sånn. Så ikke ledningen ligger i klem, tenkte jeg. Det var jo lurt. Veldig lurt. Så. Nå får vi feste den. Nei, det skal vi ikke. Nå skal vi ha på den her. Den skal ned her og peke nedover. Nå skal den sitte på utsiden. Og så skal det gå en skrue gjennom på hver side her for å feste inn i den. Ja, og da skal vi ikke bruke originalskruene lenger. Da skal vi over til noe annet. Og bruke en Raco. Disse følte med. Så da skrur vi inn en på hver side. Pass på at du har litt for mye. Ikke alt for mye, men
Og det er nok ledning til GPS-en. Du slipper å gjøre det her i om igjen. Det hadde vært kjedelig. Du skrur den til tight og fint. Jeg lagde det såpass stort hull med dremeren her at jeg kan få den ut innan likevel, og det er like greit. Da forrige løsningen jeg hadde, så var det for trangt, og da kom ledningen litt i klem, og det føles ikke helt bra, for det, ja, brått så gnisser det i stykker. Og det er ikke noe særlig. Så, trang og fin. Små gummisaker med enger i, det trykker på hver side. Det har selvfølgelig jeg gjort alt, for jeg glemte å vise dem. Ja, nei. Disse her da. Her er det en som er ferdig nøtta igjen. Her har vi en som disse skal inn i, for å få gjenger. Sitter det gjenger inni her. De skal gjennom på en eller annen måte. Tight, men det går. Forhåpentligvis. Vi får se. Kanskje ta ned VD40, så funker det. Jeg har fått inn igjen da, i hvert fall. Så kommer han kommer. Her har vi den. Herregud. Nei, jeg dro den. Ja, kanskje lettere å få den ut på andre siden. Det var det. Herregud, så teit. Yes, da var den klar. De her, de skal ned der hvor vingene var. Og det er jo plass på sine her. Er det spor? De skal da ned i. De føles veldig løse. Men de blir snøgge, eller blir stramme når vi får dratt til skjermen. Så det er veldig viktig å ikke glemme de små gummipakningene. De skal mellom her og skjermen. Det var fint da. Og da er vi klar for tårnet da. Nå er det jo mange som liksom, du kan velge hvilken vei du skal montere, om du vil ha den veien eller den veien. Jeg velger den veien her, for jeg vil ha størst mulig plass foran meg. Se, alle skruene følger med. Plata som vi monterte på er ferdig enga. Superlett. Alt passer, herlig. Så skrur vi den igjen. Da er vi tilbake med Urakoen igjen. Vi tar etter den til. Det er ikke noe mekaniker selv. Å nei. Så, der satt den flott. Vi bare drar til litt, så han ikke kommer opp igjen og gjør oss noen overraskelser. Mister en dritdyr GPS, det er kanskje kult. Ledningen er fortsatt løs, ikke noe klem der eller. Jeg så den her stakk litt utenfor. Så, perfekt. Sitter den fint som pokker. Skruene har jo en del sånne pakninger, sånne små skruene. Enkelt og greit, vi setter skruene opp. Døtter den på. Det gjør det på alle 6 skruene. Enkelt og greit. Så synes jeg det er greit å bare prøve seg det igjen her først. Den skal dit, og den skal dit. Det ser jo ikke så gærent ut det der. Nå kan vi dra til. For da blir den tight og fin. Da blir den ikke sånn lealøs sånn som den var. Herlig. Jeg synes jo ikke det her blir så verst da. Det blir jo egentlig veldig ordentlig. Tycker jag. Vi får se. Der.
For husker de vingene I stad, de var jo veldig løse. Men det, nå står de I spenn. Det spenn og spenn. Nå sitter de på begge sider. Så nå vil de ikke få det. Da vil de ikke være sånn løse sånn som de var. Det ikke sånn at de flyr av I fart eller sånn, håper jeg. Det hadde vært overraskende kjipt. Det bra. Så får vi se hva den passer da. Det jeg litt spent på. Da sitter det følger du med, 3 teipbiter som du setter på ned her. 1, 2, 3. Den skal beskytte mot gnisninger mellom den her og den. Her enkelt, du har en liten gummisak, du døtter inn der. Den skal under her, og så skal den opp der. Sånn, og så skal vi skru den fast. Og håper den står der. Og da vi tilbake på Torx 30. Her går vi frem og tilbake. Den skrur vi inn. Det jeg jo egentlig var jævlig imponert over nå, det at denne her passer. Ja. Ja, jeg gjorde det faktisk. Herregud, det mulig. Det mulig å stå flaks. Så, perfect fit. Herligt, herligt. Så skal vi lage på det. Det ble jo ikke så ille der. Oi, film fra andre siden. Slipper å se en rotete garasjen igjen. Det ble jo ikke ille. Herligt. Ja, her har vi det som følte med da. Der det skruer. Nye sånne med reflekser. Uten klistremerker, for det ikke med klistremerker. Det egentlig irriterende. For det ikke klart å finne heller på nettet. Og skjermen. Det original KTM-deler til R-modellen. Så skal det bli spennende. Det ikke noe hokus pokus som monterer seg. Ja, det 4 skruer. 1, 2, 3, 4. Ta bort den forrige. Erstatt med da. Den sitter med 1, 2, 3 skruer. 1, 2, 3. Jeg bare skru ut på maskinen. Det blir stusslet uten klistremerker, men jeg lurer på om jeg kan bruke den gamle på en eller annen måte. Vi får se. Kanskje. Så bare legge bort det. Da det her som gjelder. Vi får se. Her bruker vi en T30. En der, og en der. Og så på samme motsatt side selvfølgelig. Og så nå. Så det skal jeg gjøre nå. Så da det bare å begynne å skru. Den skruen her skal du bruke igjen. Så på, ja, på den nye. For den jo... Ja, nei, altså, driter jeg nye. De skruene her skal du altså bruke igjen. Fordi... Han jo helt lik, ja. Han sitter vel sikkert med noe her. Jeg tror jeg skal prøve å bruke den igjen. Vi får se. Stay tuned. Yes, litt sånn fast forward. Jeg fant ut at disse her, de sitter med en skrue inn på hver side der. Så du skrur fra innsiden ned. Så eneste forskjellen på de jeg fikk med nye, og de her jo den lille tappen der. Og det tror jeg kan overleve med. Jeg ikke sånn, kjøpte ikke en sykkel her før det skulle være så veldig pent. Det har andre sykler til. Men det blir finere enn den i hvert fall. Så vi bare tar av den her. Og jeg selvfølgelig løsnet den på begge sider, som ikke dere så. Så, voilà! Borte. For vi skal sammenligne med den her nå. Det noe helt lik. Bare den har klistremerker. Og veldig møkket da, selvfølgelig. Og den tappen der, den tappen har jo ikke den. Men det overlever jeg, for da har jeg i hvert fall klistremerker som matcher. Så det bare å skru inn den skruen her igjen. Så blir det fett. Yes, det blir fett. Da bare skrur vi inn den skruen her igjen. Sett den på. Og snøgger den til. Husk selvfølgelig å smøre på litt blå Loctite.
Det er greit på alt du skrurte. Vær smart. Jeg er vant til å kjøre Harley, og der er Loctite på alt. Jeg tror ikke det er noe forskjell på det her. Yes, og så var det her da. Jeg satte på en sånn liten sak her, for å holde plass noen kabler. Satt jo med disse skruene. De samme du skal bruke der. Den setter jeg ikke på igjen. Det holder vel helt sikkert med den, tenker jeg. Hvis det ikke holder, vær så snill å si til meg i kommentarfeltet, for det har ikke lyst til å drite meg ut. Vanlig, super enkelt verktøy som jeg fant frem og fint å bruke det igjen her. Setter på. Veldig stramt her. Det ser man for. Så er det bare å sikte så godt man kan. Og så bare fester vi den her inne. Vi skrur det ikke til, vi bare fester den. Og så samme her. Dette er ikke rakettforskning. Det her klarer alle. Ja, jeg vet egentlig ikke om man ser det med en gang, men i hvert fall, når den sitter innunder her, så er det veldig greit å bruke en litt sånn bevegelig sak. Den pølselabbaen mine er vel ikke mulighet til å komme inn der med. Så. Og så, and then, sitter det 2 stykk under her. Men de 2 under er jo ikke så innmari lett å filme til. Altså. Den tror jeg bare vi lar passere. Men som sagt, dette er ikke noe rakettforskning. Egentlig så trenger det ikke å være en film om det heller, for det her er noe som, ja, det burde alle forstå. Eller, si ikke det. Det er mye dumt jeg hadde gjort meg det på, men veldig enkelt. Egentlig greit. Easy peasy. Selv for meg med 10 tommeltotter. Vi prøver. Det er bare å skru den til. Så ikke får en løs skjerm midt i en utflukt. Det hadde vært fint. Kommer vi inn her med den nå, så skrur vi til her da. Det er sikkert han moment, men det har ikke jeg. Jeg har momentet nok ikke her akkurat nå. Tenker det her går fint, ja. Da var vi klare. Men det er han også. Her hadde jeg glemt en skrue. Det er ikke kult. Så, fort gjort. Nå så endelig er jeg ferdig med å montere det greiene her, så skal jeg prøve å få tatt meg til Ruth, og så tatt noen bilder. Her inne i garasjen er ikke noe kult av bilder, så vi får ta noen bilder hvordan det ser ut. Jeg er veldig fornøyd med resultatet. Jeg er veldig spent på å se hvordan det blir vindsus fra den nye skjermen fra Raid Garage. Jeg er veldig fornøyd med hvordan det ble med GPS-en. Det var ikke noe subbing i skjermen lenger. Så det ser veldig bra ut. Så er jeg veldig spent på å se hvordan det blir med turbulensen. Ja, og så får jeg prøve å finne et klistremerke da, for å sette foran de høla. Det var ikke så pent. Og så har jeg hørt at folk prater om wobbel med den høye skjermen. Så wobbling, det vil vi ikke ha, det jeg har hatt før, og det er ikke kult. Det er drittkjipt. Men ja, jeg er litt spent på det. Jeg er spent på det meste. Jeg er veldig spent på bare det å kjøre. Jeg gleder meg. Det blir moro. Jeg legger ut noen bilder når jeg er ferdig. Og Instagramen min har du her. Så der kan du gå inn og se på. Følg meg. Det er ikke så mange folk der. Jeg er bare en sånn. Bare synes det er moro. Takk for at dere så.